Thank you.
Ja? Ja, det går bra det.
Ja. Men det vil ikke se ud som onsdag, at du ser om du ved, at det er i ungdom. Ja? Husk at det er ikke utgang på de øverste veiene der. Ja, jeg tror det. Muligens steller jeg på den aller siste også. Ha!
Ja. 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 Ja.
Ja. Ja. Ganska extremt.